Forhåndserklæringer er en mulig vei å gå for å sikre pasientenes autonomi når det gjelder behandling i psykisk helsevern. Det forutsetter at forhåndserklæringene fastsettes på en måte som gjør at de prosessuelle forutsetningene er klare. Og med det tenker jeg på om man beslutter på hvilke områder en forhåndserklæring kan dekke, og hvilket format en erklæring skal ha for at den skal være nyttig for helsepersonell i møte med pasientene.